gode møtedirigenter skjærer landsmøtet. Vi trenger et løft for kollektivtransporten i hele landet. Som ungdom i en distriktskommune så er jeg ofte avhengig av kollektivtransport for å komme med fra A til B. Men newsflash, kollektivtransporttilbudet i store deler av distrikts-Norge er både dårlig, det er ofte dyrt, og på noen plasser er det ikke eksisterende. Det gjør at mange, særlig ungdom som bor i grisgrendte strøk, havner utenfor. Slik ønsker vi vel ikke at det skal være. De siste 10 årene har flere og flere valgt kollektivtransport. Og det er bra. Det bør være et politisk mål at så mange som mulig velger kollektivtransport, noe som er bra for både klima og miljø. Men da er vi helt nødt til å gi folk bussen, toget eller trikken som et reelt alternativ til bilen. Derfor håper jeg at landsmøtet vil stemme mot innstillingen på endringsframlegg 627. I tillegg så vil jeg også råde landsmøtet til å stemme imot innstillingen på 587. Et nasjonalt månedskort på kollektivtransport vil være bra, særlig for ungdommer og folk som bor i kommuner som grenser til andre fylke. I tillegg så trengs det her å koste så mye. Jeg håper at Senterpartiet skal være partiet som satser på fleksibel, brukervennlig og billig kollektivtransport i hele landet. For kjære senterpartister, vi til alle er partiet som hører på folk. Det er ikke slik at alle bor oppe en hovedvei eller i en by der bussen går hvert 20 minutt. Dersom det skal gå an å være ung og bo i distriktet, trenger vi å komme oss rundt. Og til sist, nå har vi fått nok med 8 år med Erna og Co. Derfor håper jeg at en Senterparti-AP-basert regjering styrer landet i høst, med Trygve som en god, trygg og tydelig statsminister for hele landet. Takk.